Hjertelig velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører. Nå spiller vi fremdeles Resident Evil Remaster til PlayStation 4. Skal innrømme en liten ting. Vi har jo juksa bitte litt mens vi har vært borte ifra dere. Vi har spilt litt lenger. Jeg velger jo ikke se på det som juks. Nei, heller som, nei da. Nei, heller som å spare publikum for alt det kjedelige. Ja, så det er nå, snilt gjort. Nå har vi jo gjort... hele kartet er grønt, utenom det ene rommet der da. Ja, det var det ikke noen de sa på sted. Og det rommet der da, og det rommet der da. Men nå skal vi dit. Ja, det er også veldig viktig å finne, å nevne en ting til. Du fant en snarvei, du gjorde ikke det? Nei. Du fant en liten snarvei på kontrollen, gjorde du ikke det? Ja, jeg fant en sånn snarvei. Jeg fant en snarvei for å åpne kartet. Ja, var det R2? Ja, det er den knappen. Er du mest vant til Xbox nå, eller er du mest vant til PlayStation? Alt. Fordi når jeg sa R2 nå, så gjorde du sånn. Ja, fordi jeg på grunn av... Men det er jo R2 og L2 på Xbox-kontroller også. De har jo samme... Jo. Ja, ok, de har right trigger og ja, right bumper. Det er jo det jeg mener da. Det er fortsatt en R1 og R2-knapp for meg. Ja, ja, men sånn... Men det... R og L, det er det. Mm. Hvilken er... Fordi det er right og left. Mm. Men så var det sånn... hvilken er R? Å ja. Å ja, sånn, ja. Da er jeg med. Høyre og venstre. Det er fordi sånn som siden jeg... Når jeg skal holder en Xbox-kontroll da, og noen spør meg hvis jeg spiller med dem, du, hva er det jeg gjør for å hoppe? Da er det sånn, ja, da er det, og da refererer jeg alltid til PlayStation-terminologi. Ja, for det er R2. Ja, da sier jeg R2, men det heter jo ikke R2 på Xbox. Ja, men det, og alle kjenner det, som R2, for det har vært R-knapper siden tidens begynnelse. Ja, det hører det. Så hvis man, altså, Microsoft, herregud, hvorfor? Bumper og trigger, helt unødvendig. Forsøk på å prøve å overta terminologien, tenker jeg. Ja, eller bare være forskjellig. Ja. Alle skal skille seg fra mengden. Alle skal være jævlig egne i dag. Ja. Du vet når jeg var ung, alle var prikk like. Ja, det, prikk like. Sånn det burde være. Alle spilte fotball. Ja. Samlet på Pokémon-kort. Ja. Den som ikke samlet på Pokémon-kort. Den ble hetsa. De ble hengt, skulle jeg si. Ja, men, ja det, jeg synes det er bedre enn å hetsa på. Oi! Nå lever du. Hei! Ah, du, nei, ok. Ja, oi. Seeing Red. Ja, det er vel en trophy det også da. Fullførte vi hva du har gjort i pausa? Jeg har gått og hentet alt som er å gå og hente i den seksjonen av huset jeg er i nå. Ja. Fordi her fant jo, ja, ikke her da, men du fant jo en ting som vi tror kommer til å komme i spill her. I spill, oi, nice. I spill her, ja. Så, okay, ser dere der? Der er den toppen på den nøkkelen, ser ut som den lille klumpen jeg har der. Så nettopp. Ser jeg for meg at jeg kan gjøre sånn, og gjøre, vente på cutscene, dytte meg litt, og så kan jeg gjøre sånn. Nei, det kan jeg ikke. Skal vi combine? Nei, det kan jeg heller ikke. Har vi eksamen? Nei. Nei. Ah, putter vi tilbake nøkkelen igjen? Ok, jeg trodde virkelig vi hadde alt det, men vi mangler visst en... Hæ? En del... Men jeg skal se på den her mynten. Ikke det er mynt, kanskje det er noe sånn. For det mangler jo noe der. There is nothing unusual. Hey, der ja! Ah, ja. Det så det var bare det, ja. Imitation of a key. Imitation of a key, I see. Oh. Fight peace and death. Yeah. Yes. Og så, vi venter på cutscene. Kom helgen din frem. Trykker på knappen, legger riktig nøkkel ned. Hurra! Hey, jeg tror det er samme, liksom det er den ordentlige modellen. Inni deg, det er ikke bare... Det er den falske nøkken. Det er det. Ja, man kan se forskjell på det. Ja, for det første var at en var som bare to piger. Ja. Ja. Som en dårlig design av gaffel. Because we got all the time in the world. Okay. Fortsett, du vil synge ferdig. We got all the time in the world. So don't you worry, babe. There ain't no hurry, yeah. Mm-hmm. We got all the time in the world. We got all... The time in the world. Tick-tack, goes the clock again. Beating in my head like a head. Er det en faktisk sang? Det er en faktisk sang. Den heter Tick-Tock, og den ble laget av... Det er copyright, det er greia der, vet du. Åh, stemmer det. Faen, hva er det, ja? Tenk, nå kan... Åh, nei! Du kan... Ja, du også. Og der.
Oi, hva faen dør da? Oi. Eller var det meningen? Den døra der åpna seg. Ja, fordi det var derfor du scout dit? Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Ok. Men du drepte han? Ja, nei, altså, det var, jeg skjøt dit da, men så stoppet Chris og bare skjøt den veien litt. Ja. Fordi han er rar. Men hvorfor åpnet den døra seg? Hva var det som kom ut? Den som, det var det jeg sa. Den der kom ut. Åja. Og når du ved uhell skjøt inn, tror jeg du drepte han. Det var Chris som bare bestemte seg for å autotargete bort hit. Ja. Det var jo en freakish accident. Så rart at, det var litt ekkelt at han kom gjennom døra, faktisk. Ja, det synes jeg også. Du bare så han sånn i bakgrunnen. Ja. Det var litt sånn, å nei, de kan komme gjennom dører. Mm. Tror du de bryter seg, brute forcer seg gjennom? Eller tror du de faktisk tar håndtaket? Chris klarer i hvert fall ikke brute forcer seg gjennom, da, så... Nei, han gjør ikke det. Så som du sa jo tidligere, faktisk i aller, aller første episode, at du tror at det er noe menneskelig ved det. Sant det. Hva var det? Hva var det, vi pratet om da? Det var... Jeg kom på det nå. Ja. Det er zombien gikk rett for dama. Ja. At kåtheten av det mannlige kjønn fremdeles eksisterer. Var på plass. Dø, en ting. Ja. Er det kvinnelige zombier i Resident Evil? Det er sikkert i de nyere, men ja. Jeg tror det for det meste er menn her. Lurer på hvorfor det? Om det liksom bare var sånn... Jeg vet ikke, jeg var liksom... Mannlige ansatte. Jeg ser for meg Playgirl at mansion. De folka som på en måte har dødd her da, er gamle ansatte. For dette, er jo, dette huset er jo en front for en viss organisasjon, som er liksom the mastermind bak alt dette her. Mm. Ikke noen kjønnskvotering her det går. Grunnen til at det er rødt i det hovedrommet, er det fordi det er herbs og sånt? Nei, fordi det er et eller annet der som jeg ikke kan finne. Jeg vet at det er en klokke der inne som sier «When the two run against each other, then you will et eller annet, et eller annet». Ok. Og den klokka, er det eneste ting du kan interagere med i hele rommet. Oh, ja, okay. Så... Alright. Men hvorfor er det rødt i typewriter og itembox-rommet? Åja, kanskje fordi det er en kerosin? Nei, det er det ikke. Eller herbs? Det kanskje er noe annet inne på bakken der. Hmm. Da går vi den veien da. Ja, good idea, good idea. Ugledør, åpne. Sesam, sesam, look down. Det... Men så utrolig mange det skulle... Halla, Bob. Det var en litt dårlig plassering av en zombie. Ja. Eller, altså... Hvor er det alle kommer fra? Nei, si det. Det virker som noe har trigget i dem, da. Åh, du. Nå får du sikkert åpnet den der... Nei. Den der, hva? Den med de doble vinduene som vi tror vi skal skvette av hver eneste gang. Ja, det er på andre siden av huset. Men den var vel kanskje bare... Åh, herregud. Oi, det er to. Åh, ekkelt, ekkelt. Den går inn der. Nå kan vi se om den følger etter deg, da. Ja. Nå kan vi se. Nei, men den døren var jo sikkert bare it is locked. Var sikkert ikke noe emblem der. Det var feil rom. Oh. Det går bra. Hva står den der? Står den der og chiller? En, i hvert fall. Var det en? Han, det hadde gått som han. Ja. Hvordan? Nei, jeg tror det er sulten. Ja. Nei, eller da burde man gått til Chris, da. Ja, da var den til, ja. Det kom en hånd akkurat ut av kameraet. Det var jo zombier overalt nå. Ja. Tenk at jeg går inn her, og så bare går jeg og henter litt. Og... Men i all verden så mange der nå? Du har stygge negler. Oi! De kan løpe og sånt. Men i... Det kommer så sykt mange der. Ja, hvert eneste rom. Skal vi se. Hva er greia med det? Ja, plutselig så lå det masse stash her. What the... Ammo og... Alt mulig. Ja, det er jo for så vidt godt bra gjort det, da. Ja. Hyggelig av det. Er det fordi det er easy mat? Altså, jeg tenkte mer i den retningen at nå spawner veldig mange på en gang. Derfor gir de deg ting. Ja. Så i den situasjonen her hvor det er veldig mange items nærmere hverandre, så tenker jeg jo med en gang boss fight. Ja. Men, noe du skal skyte på lenge. Ja. Det er så typisk det i videospill når det er sånn... det er en lang gang, og så er det masse items på venstre og høyre side. Så, vi følger ikke etter meg, da. Men ikke det. Det er, sånn, det er veldig åpenbart at her kommer det en boss. Veldig tydelig. Litt sånn lazy mode, egentlig. Skikkelig ekkelt. Er det det? Execution! Takk for at, at du valgte det, at du tromfa den gjennom. Hæ? For jeg hadde jo tenkt å spille på normal. Ja. Da tror jeg det hadde blitt litt sånn stresset. Ja, ja. Story of my life.
Ja, det er sikkert en dør du går opp. Helmets everywhere. Helmets everywhere. Can't tell me what to. Can't tell me what to. Where, nowhere to stay. Nowhere to stay. Den døra. Yay! Det var en... Skal vi se hva som er bak den døra i neste episode. Åh, Gud! Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje vi gjennomfører. Hvis du liker det vi prater om, så kan du sjekke ut resten av spilllista nederst til venstre. Hvis du har lyst til å sjekke ut den nyeste videoen på kanalen, så har du den øverst til venstre. Twitch, Instagram, Facebook og The Tweets har du til høyre. Og hvis du har lyst til å abonnere på kanalen, så er det jævlig kult da.